Right. Så. Så tar vi den under lakene. Og hvis du bare legger den over fingrene dine sånn, så trykker vi den, altså, sånn at da slipper du å liksom knote med, så bare lar du hånda skli sånn nedover. Sånn, ja. Trykker vi den bare stille og rolig ned. Sånn som det. Ja. Da har vi to duker her. Så var det kassetten. Vi da to personer? Ja. Ja. Så markerer du sånn at du får den der, der. Og så kan vi bare trykke kassetten ned. Sånn som det. Og så kan du trekke den ut, og så viser vi den der med den, ja, bare trekke den ut. Og så stopper han filmen.